grunn at vi har vært kunder der en god del år, så har vi, kjenner vi både de som, en god del av de som jobber, og de som er sjef der, som har en god tone med. Og vi har vært, vi har hatt forskjellige typer lunsjprodukter, så vi har ganske god kjennskap til de forskjellige tingene der. Og båten er utrustet oppe i Troms i Gråfjorden, og der kom jo folk fra lunsjen oppover og var med i gangkjøring og sånn er det der. Så det har fungert bra.